Så det jeg ønsker å gjøre er å bruke samme virkemåten, samme funksjonaliteten som er i denne opprinnelige quizen, og så bare liksom hente de dataen fra den airtablen som vi lagde. Så vi kan se på den lokale databasen. Hvis du trykker her nede på designet, så trykk på små db, og så på klikk to edit datatable, så ser du hva som står på hvert spørsmål bort igjen her. Så vi har til nå 5 spørsmål, og så har vi jo da 7 spørsmål oppe på Airtable, og det jeg ønsker det å legge i spørsmålene fra Airtable til her nede, den tabellen her. Så det kan hende at det blir en litt lang video det her, for å vise hvordan det går an å gjøre det. Vi skal nå gå i gang. Så først går vi til blokker der, blocks. Da har du jo funksjonaliteten inne her, og den tar vi bare alle de her og kollapser de blokkene. At vi har ikke slett dem, kollaps dem. Vi ser det vi gjør. Så liksom det her er det gamle, der starter vi, og så har vi det buttonklikkene, og så har vi det neste spørsmålet, kan vi sette der, og så kan vi sette buttonklikkene under der igjen. Men alle sammen er kollapset sånn at det ikke forstyrrer den andre programmeringen vi skal gjøre. Og så har vi de variablene vi hadde fra før. Så det vi skal jobbe med er da denne airtable. For at vi skal kunne skille mellom det som skjer her og det som skjer i airtable, så kan vi lage oss en funksjon for å overføre data fra airtable til den lokale databasen. Vi kaller den for air2local. For Airtable to local DB, for å oversikte. Og nå har jeg hoppet litt frem her. Så har jeg gjort ferdig programmeringen av den funksjonen. Og det, for det er litt kompliserte saker som skjer her. Så, men jeg kan vise hvordan man gjør det etter at jeg har forklart det som skjer her. Det første er at vi går og henter alle radene i Airtable. Så i Airtable så hadde vi de dataene her. Og det, vi hentet jo fra quiz 1 der. Og alle radene, det vil jo si alle spørsmålene er gjennom her. Så rad nummer 1 er den her, rad nummer 2 er den der, alt som er bortover der. Så den har til sammen 7 rader. Og det programmet gjør der, det er at den henter alle radene. Alle radene blir da puttet inn i den variabelen som brukes inn i getAllRows, som heter rows. Så inni den er alle de radene. Og de er jo der i form av en liste. Så bruker jeg for each item in list fra lister her. Vi ser om vi finner det. Ja, vi går der på kontroll, og så finner vi for each item in list, den der. Og det jeg har gjort for å få opp det der enkeltrad i stedet for g, det er at jeg har gjort sånn. Så har jeg trykt rename variable. Men det skal vi ikke gjøre nå. For each enkeltrad in rows, det den gjør det at den plukker ut hver av de radene i tabellen her. Så første gang så plukker den ut hele den raden her med alle dataene som er bortover der. Og etter det så bruker jeg inn spørsmål DB call addRow. Så da går jeg på denne databasen, og så sier jeg legg til en ny rad i den. Så den som vi hadde inne i programmet her først, i den opprinnelige versjonen. Så når du skal til å begynne å legge til en rad der, så vil den jo gjerne ha verdiene for hver av de tingene som er i der, det som er overskriftene på i tabellen. Den vil jo ha verdien til spørsmålet, og til bildet, og til alternativene, til det som er riktig, og det som er responsene. Og for å få fatt i dem, så må du gå inn i det der enkeltrad. For enkeltrad er ikke en liste. Det er på en måte det man kaller for et objekt.
Og så da går du på objects der, og så går du på get property of object. Og så for hver av de her så gjør du det samme. Du må skrive inn nøyaktig navnet på hver kolonne, spørsmål, bilde, med helt rett bokstavtype, sant? Så du må ha stort bokstav der det er stor bokstav, og små bokstaver der det er små bokstaver. Og så object, da velger jeg enkeltrad. Enkeltradet blir en egen variabel her etter at jeg ga, når jeg gir nytt navn her borte. Så det den her spørsmål value får fatt i nå, det er fra den raden her, bortover der, så henter den teksten som ligger inne i spørsmålet der. Altså himmelen her. Og likedan det den neste bildet value gjør, det å gå inn i den tabellen, og så ser den på akkurat det som står her, og det blir puttet inn i den lokale databasen. Sant? Så hver av de verdiene som er i første raden blir puttet inn først. Så når den har gjort det, så går den jo til neste raden i R-tabelen og henter ut verdiene der. Så for hver rad den henter ut, så legger den til en ny rad i den lokale databasen. Og vi hadde 5 fra før, så da får vi til slutt 5 pluss 7, som blir 12. Men ja. Så vi skal nu se litt på den her When Quiz Opens. Så da høyreklikker på den, trykker på Expand Block. Og der ser du det som forteller hvor mange spørsmål det er, og hva slags spørsmålnummer vi har. Den driver jo å telle antall spørsmål, men det er variable sporen NR. Og det har den jo gjort fra før av. Og så tar den og sier, ok, en av, og så sjekker man i spørsmål DB, numrows, number of rows. Så det vil være litt sånn rart når, første gangen når du kjører opp det her programmet, da vil du se at det står 1 av 5, og så når du går til spørsmål 2, så vil det stå 1 av 12. Så det er jo litt sånn, en liten bug det da. Det kan du jo for så vidt rette opp med at du skjuler det der på akkurat første spørsmålet, hvis du vil. Men, så nå skal det der da fungere. Og kollapse den der igjen. Så jeg kan forhåndsvise det her i en live-test. Sånn. Da ser du den startsiden. Trykk på startquiz, så tar den jo første spørsmål fra lokale databasen. Så legger du merke til at først nå på andre spørsmål så kommer det opp 2 av 12. Så nå har den alle spørsmålene. Blå. Men du kan jo teste det her ut selv. Du har fått til programmeringen. Spørsmål som er det samme som det vi hadde før, men det kan vi jo fort endre oppe på Airtable. Det der himmelen er blå. Nå ser du altså at de spørsmålene som ikke var inne i den lokale databasen er blitt lagt til. Og kan brukes av programmet. Bare få seriemester i fotball, men 2020, Bodø/Glimt, det er lenge siden. Du kanskje aldri det har skjedd før. Vi fikk 11 av 12. Så nå kan du teste det der ut. Jeg skal vise den programmeringen i neste video, sånn at du får se hvordan jeg gjør akkurat det. Men vi hadde jo et sånn duplikatspørsmål inni her. Vi hadde jo når himmelen er blå. Og det ville jeg ikke ha. Sånn, så jeg tar og endrer det spørsmålet. Not. Hva vi skal velge der. Norges lengste elv. Det er jo da Glomma. Men vi kan jo fikk elva. Tana elva.
Da kan vi ha med Glomma. Namsen. Det som er riktig her, det er jo ikke to, men tre. Sånn. Så nå skal da den bruke det, men vi trenger jo et bilde for Glomma. Så, så var det det her med størrelse, middels. Så Creative Commons. Kopier bildadressen. Og så, ikke til Tunkable denne gangen, men inni her. Så hvis vi bare trykker Ctrl-V for å få opp det i stedet. Så hvis jeg nå går tilbake til Tunkable, så kan vi se om det der Glomma spørsmålet er kommet inn. De fem første spørsmålene vil jo være de samme som før. Mens de syv siste vil jo være de vi har lagt inn fra Airtable. Og der kommer Glomma inn. Så du ser at når jeg gjør endringer i Airtable, så skjer det også endringer i spørsmålene vi får opp. Så det var det. Ok, det ble en lang video, men jeg har prøvd å forklare hvordan jeg gjorde det her. Du ser at det egentlig ikke er så veldig mye programmering for å få koblet Airtable til i stedet, eller i tillegg til den lokale databasen.